I dag er det tirsdag 30. august, og Tara og jeg er en tur i Lillemarka. I dag tar vi det veldig med ro. Klokka er nå bare 2:30. Og om 2,5 timer så skal jeg møte en som heter Torbjørn fra Markapodden, som skal lage et innslag til den podden i kveld ettermiddag. Så det er jo ikke langt herfra til dit jeg skal, så i dag tar vi det veldig med ro. Tara koser seg og går og snuser og oppdager stadig vekk ekorn og andre smådyr rundt i marka. Større dyr har vi ikke brukt å ha vært i nærheten av i dag. Nå har vi gått i 3,5 kilometer på skogsbilvei og skiløyper, så det får holde. Det er mye bedre å gå på sti, og nå har jeg tatt av Linderud gruver. De ligger et stykke nedi her, der har jeg vært mange ganger før. Det er vel inne i fjellet nedi her. Men jeg vil ikke gå ned litt igjen i dag, for nå går jeg oppover i skogen og inn på sti. Ser du noe der? Er det noe dyr her? Nå har vi tatt en liten kaffepause og drikkepause og koser oss litt i sola. Så jeg tar av veldig lyst på energibaren min, men hun har sin egen, så den får hun klare seg med. Så tar jeg min, den er litt for søt for henne. Det er mye energi inni den her. Da har vi hatt en liten pause og sitter og slapper her, og ser det som Tara har det skikkelig fint i dag. Hun bare nyter å være ute i skogen og få med seg det som skjer rundt seg, selv om ikke det er så veldig mye. Bare fint å være ute. Her er det som koser seg og ruller seg i ringen, lyngen. Apropos lyngen, så er det fortsatt veldig mye blåbær igjen i marka. Store, fine blåbær. Rart ikke det er flere som er ute og plukker bær, det skjønner jeg ikke. Utrolig stille og fint inn i skogen sånn midt i uka. Det er ikke et menneske ute og går. Det er litt flytrafikk, men den må vi ha. Utover det så er det helt fint å gå nå. Nå er vi oppe på Linderudhøgden, og da er vi ikke så veldig langt fra Solheimskogen, som vil stoppe på dagens tur. Det er der jeg skal møte han som skal lage podcast. Så da tar vi det rolig nedover der. Vi har god tid. Det er fortsatt en time til jeg skal være der nede, så vi bare koser oss oppi her og nyter livet.
går denne turen mot slutten. Vi har hatt 43 fine timer i Lillomarka. Og nærmere klokka seg 5, og to neste timene blir da opptak til en podcast som heter Markapodden. Det skal jeg komme litt tilbake til senere.